Pannet med kaker. Klokka er nøyaktig 12, så jeg skulle vært på kammeren nå, men... Hva gjør jeg nå? Nå lager jeg kaffe til Martin, for han er ikke her. Han er travel, det vet vi. Her er standen hans. Her er kaffetrekter. I'm on it, Martin. Takk for at du mekker kaffe. Kammeren, dag 2. Jeg har prøvd å lage brownies, og de ser kanskje ikke så appetittlige ut, men... De er helt forbannet ut. Win! Du skulle ha et annet. Ja, jeg skal ha en sånn. Hell yeah. Jeg ser meg meget stolt av Jeff. Jeg er veldig stolt av en, ja. Gleder meg. Magi. Når jeg gikk på videregående skole, så ble jeg kalt for jævla homo. Så tenkte jeg, skal faen meg vise dere homo, jeg? Så min kommentar til de som sa at jeg var homo, det var... I only suck dick to piss off people like you. For denne her skal jeg faktisk pakke opp, i motsetning til fanzine, som er collectible. Hva fanzine har du kjøpt da? Limited edition. Hvor mange er det da, Anna? 13. Hva er normalen? Se bakpå den. 7. Så hva med Gedan, dag 2, klokka er 15.14. Jeg har solgt ut vinylene, og fanzine, spesiale fanzine. Meit fornøyd, meit fornøyd. My god! Det der kommer ikke til å være lenge. Det er litt trist. Hadde jeg vært deg? Hadde jeg kjøpt den, så hadde jeg lagt den til siden. Det blir bedre, sant? Det er... Så lenge han står. Som gamle damer, de blir bedre med året. Rikere mine. Hva var det da? Kan jeg gå og sette den til siden? Hell yeah! Cookie man, he goes away! Stopp med det! Skal vi se om Daniel er på jobb? Han er oppe. Du skjønte hva jeg skulle gjøre. Mhm. Sitte han på jobben, vet du. Jeg trenger en tusj. Hei, ho. Tusjparadis. Hva slags tusj tror du jeg vil ha? Du skal ha gjettet, du. Du bør vite nøyaktig hva slags tusj jeg har lyst på. Winner! Ja, first try. Dette er en legendarisk historie bak dette. En legendarisk historie. Og med spikes, det blir ikke tøffere enn det, altså. Oppgaven her var noe veldig kult. Og det er en av mine første hand-poke tattoos. Han er i god stand ennå. God kappen. Dette er kunst på høyt nivå. Vi sitter og kjau i trynet, men vi har kjendisbesøk i kaffebordet. Vi har besøk av hovedkarakteren fra Natural Born Killers. Stopp med det! Og nå skal denne flotte damen her filme de her flotte karrene her. Han har sånn kaffe i bøtt. Dark garantert. Jeg ser med produktene. Du var ned, og den mørker det.
Hell yeah! Ok, jeg kan gå med nå. Kaffe. Sparen i banken. Nå er den ferdig, kan vi gå igjen? Jeg klarte å gå igjen. Yes! Nå liksom. Stop it!